Nei. Mathias Løvik. Skal si, tusen takk meg selv, men jeg har roet meg litt. Si vet han da. Karlstad. Jeg må smare løva på den da, etter i går. Løva kommer ikke unna den, altså. Med. Målsider. Den er jo helt åpenbar da, men litt kjedelig å svare Løvik. Ja. Men det må bli Løvik. Ja, han er en heit kandidat. Vi hadde jo en Ola Brynnelsen som var litt heit der oppe. Her har vi en også, ja. Jeg blir vetan, ja. Nei, det kan fort bli meg eller Eriksen, tenker jeg. Agra. Nei. Haugen. Nei. Løva. Må nesten svare Løvik da, sånn som han holder på om dagen. Det er Løvik. Så det går. Martin Erlingsen. Hva sitter dere med team? Eikrem da. Kristian Eriksen er en god kandidat igjen. Tror du må bli deg enig, altså? Ja. Maggie og jeg prøver til en god. Ja, det var det jeg tenkte på. Hagla.